var veldig utrolig tøft. Ikke det at så mange visste om det nødvendigvis, men den store sorgen var jo å miste det barnet som hadde blitt 4 måneder, og vi tenkte nå var det levedyktig. Og jeg satt igjen med følelsen at det var vondt og grusomt å miste et ufødt barn. Men jeg forstår også hvor utrolig vanlig det egentlig er.